Nå er det jo sånn. Det er jo sånn. Det er jo sånn. Det er for eksempel sånn. Det er altså sånn. Og det er altså sånn. Det er altså sånn. Dag er det sånn. Det er sånn. Men det er altså sånn. Men det er fortsatt sånn. Det er sånn. Det er ikke sånn. Det er altså sånn. Det er altså sånn. Det er altså sånn. Det er jo sånn. Personlig er det jo sånn. I tillegg så er det sånn. Det er jo sånn. Så er det selvfølgelig sånn. Det er uansett sånn. Det er sånn. Og det er også sånn. Det er jo sånn. Men det er jo en gang sånn. Så er det da sånn. Det er sånn. Og det er noe sånn. Det er sånn. I dag er det jo sånn. Så er det sånn. I dag er det jo sånn. Så er det sånn. Og det er jo sånn. Så er det sånn. Nå er det sånn. Det er for eksempel sånn. Nå er det for eksempel sånn. I dag er det jo sånn. Det er ikke nødvendigvis sånn. Og det er heller ikke sånn. Det er av og til sånn. Men det er dessverre sånn. Nå er det i hvert fall sånn. Men så er det altså sånn. Så er det også sånn. Det er også sånn. Det er veldig ofte sånn. Det er sånn. Men så er det jo sånn. For det er altså sånn. Hvor lenge skal jeg holde på?